OSV bibliotek. Paragraf 1. Samling. Spredte fragmenter om samlingens filosofi. Hva er en samling? Hvor starter den? Og hvor slutter den? Paragraf 1. Samlingen løper forut for gjenstanden og muliggjør dens tilsynekomst. Paragraf 2. Enhver samling overskrider summen av dens gjenstander. Også beskrivelsen av samlingen hører med til dens omfang. Når verkene enkelt lar seg beskrive, skyldes det at samlingen allerede er til stede i dem. Dette gjelder for eksisterende så vel som for destruerte og ennå ikke materialiserte verk. Å løsrive et verk fra samlingen innebærer å støte det ut i dets rå materialitet. I praksis ville det bety en tilintetgjørelse av gjenstanden, men ikke av dens identitet. Ettersom enhver utdrivelse bærer med seg en svak avglans av gjenstandens opphav i samlingen, kan det ikke være snakk om en fallen natur. Det er betegnende for all fetisjering av enkeltverket at den understøttes av slike underdrivelsesfantasier. Derav prinsippet, ikke verket i samlingen, men samlingen i verket. Paragraf 3. Et raskt blikk på samlingens lange historie, fra de forhistoriske depotene og antikkens tempelsamlinger til dagens museer, viser en tydelig kontinuitet. Sett fra denne synsvinkelen utgjør de tidlige høykulturene i Midtøsten og rundt Middelhavet ikke et brudd med steppemennesket og sankersamfunnene. Tvert imot er det en påtagelig forbindelse mellom dem, noe de mange ansamlingene av våpen, smykker og redskaper vitner om. Går vi til dagens museer, finner vi den samme kontinuiteten også her. Riktignok er samlingene skilt ut tematisk, slik at Krigsmuseets granatbeholdning og John Singer Sargents akvareller fra skyttergravene presenteres hver for seg. Her er det hensynet til takt og tone som skiller det man i tidligere tider holdt samlet. Paragraf 4. Oppsvinget i nasjonale samlinger fra slutten av 1700-tallet sammenfaller med borgerskapets inntog på historiens scene. Fra nå av flytter de fyrstelige, keiserlige og kongelige samlinger inn i spesialbygg tilrettelagt for allmennheten. Rundt 1730 donerer den siste direkte arvtakeren til Medici-dynastiet sine samlinger til det som senere skal bli Uffizi-museet i Firenze. I 1828 går de saksiske kongenes malerisamling over til statsforvaltningen og åpnes opp for publikum. 2 år senere blir Ludvig den første skulptursamling gjort tilgjengelig i Münchens glyptotek. På samme tid slår Artes museum opp sine dører, og i 1836 står Arte Pinakotek ferdig. I 1842 åpner Nasjonalgalleriet i Kristiania, bygget rundt Jesse Dahls private malerisamling. Med tiden blir ikoniske verk som Dahls Hellefossen og Fearnleys Labrofossen del av et museum som skal hjelpe befolkningen å se nasjonen. I et slikt perspektiv fremstår den europeiske nasjonsbyggingen i de påfølgende 100 årene som en utilsiktet sideeffekt av en langt fremskreden samlemani. Paragraf 5. I alle samlinger finnes det gjenstander som har en eller flere egenskaper til felles. Når det så dukker opp en gjenstand uten åpenbare fellestrekk, kan man enkelt beskrive den på en måte som skiller den fra de øvrige. Følgelig er det dette skillet som utgjør samlingen. Paragraf 6. De antikke tempelsamlingene rundt Middelhavet har sine røtter i arkaiske depoter for marmor, rav og bronse. I likhet med gravgodset skulle tempelskattene formidle mellom denne verden og gudeverdenen. Som Snodgrass tørt bemerker, utgjorde de greske samlingene dessuten en slags krigsmuseer, overlesset med våpen og trofeer fra felttog og erobringstokt. Det er disse krigssamlingene som i Romerriket knyttes sammen med keisermakten og danner forløperen til dagens nasjonale museer. Som Napoleon og Göring senere, samler de romerske keiserne og generalene kunstverk fra provinsene. Samlingene til Pompeius, Titus og Hadrian hører med til de største i rikets historie. Paragraf 7.
I faglitteraturen skilles det ofte mellom aktiv samling og passiv akkumulering. I det første tilfellet er det samleren som velger ut verkene, mens det i sistnevnte er gjenstandene som har overtatt førerrollen. Det er også vanlig å rangere uavsluttede samlinger høyere enn avgrensede serier, kolleksjoner. Eksempler på slike kolleksjoner er fyrstikkesker av et spesielt merke, litografier fra en bestemt kunstner, tyske sportsbiler fra en og samme produsent osv. Mens det er lett å avgjøre hva som er den finite seriens omfang og begrep, er samlinger basert på kontingente størrelser som historie og smak langt mer uoversiktlige. Det er denne uoversiktligheten som baner vei for samleren, som med utsøkt dømmekraft og kapital kan opptre som den egentlige kunstner, brikoløren. Paragraf 8. Selv den minste samling fordrer administrasjon. Her, som så ofte ellers, var det romerne som først formaliserte oppgaven i form av et embete. Allerede Augustus nedsatte et styre for de keiserlige samlinger og bygningene som huset dem. Senere, under Septimus Severus, hører vi om utnevnelsen av en prokurator av Pinakotekis, en embetsmann med ansvar for statens billedsamling. Mot slutten av det 3. århundre styrer samlingene som en fullt utviklet stat i staten, understøttet av prokuratorer, samlere, kunsthistorikere og rådgivere. Heretter oppløses samlingene i takt med imperiet, før de spres over hele regionen. Enkelte verk som Lacon-gruppen eller Portland-vasen dukker plutselig opp igjen etter å ha ligget uberørt i jorden i århundrer, og påkaller den største interesse. Paragraf 9. Samlinger er ikke bare historiske, men også transcendentale kategorier. Slik vi ikke kan tenke oss materielle verk utenfor rommet, eller midlertidige verk utenfor tiden, kan vi heller ikke tenke oss en kunstgjenstand uavhengig av dens muligheter til å forbinde seg med andre gjennom samlingen. Gjenstanden er løsrevet, og selvstendig for så vidt som den kan forekomme i alle tenkbare situasjoner. Men denne formen for selvstendighet springer ut av samlingen og viser seg derigjennom som en de facto uselvstendighet. Det å forestille seg et verk løsrevet fra enhver samling, eller å tenke samlingen uten de enkelte gjenstander, lar seg like lite gjøre som å angi koordinatene til et punkt utenfor koordinatsystemets rammer. Paragraf 10. Flyktige verk og verk av usikker proveniens blir i samlingen tilbakeført til sin rettmessige sammenheng. Å utpeke en herkomst utenfor samlingen, eller å påvise motsetninger mellom samlingens aktuelle form og verkets tilblivelse, har kun historisk interesse, ettersom den enkelte gjenstand først blir synlig i relasjon til samlingen. Dette poenget lar seg enkelt belyse med følgende regress. På hvilket tidspunkt ble Laocoon-gruppen en del av de vatikanske samlinger? Ved anmeldelsen og den første offentlige fremvisningen i februar 1506? Ved utgravingen og avdekkingen en måned tidligere? Ved Plinius den eldres beskrivelse av skulpturen i keiser Titus' palass i år 72? Ved tilvirkingen av den originale bronseskulpturen på Rhodos 2 århundrer tidligere? Ved ideen om denne tilvirkingen? Ved ideen om ideen? Paragraf 11. Enhver samling er foreløpig. Ved stiftelsen av Royal Society i London i 1660 begynner man straks å samle gjenstander til vitenskapelig undersøkelse. Noen år senere blir Robert Hooke utnevnt til Keeper of the Repository. Som bestyrer av samlingen går han til anskaffelse av en gruppe skjell og naturlige rariteter. Denne anskaffelsen markerer begynnelsen på et stormløp mot fullendelsen, der jakten på den komplette samlingen medfører titaniske akkumulasjoner. Like etter anskaffelsen fremmer medlemmer av selskapet krav om at innsamlingen må intensiveres, og i 1669 hyrer de Thomas Willisell til å sømfare de britiske øyer på leting etter gjenstander til en universell taksonomi over naturlige fenomener. Målet er intet mindre enn en fullstendig, complete, representasjon av naturhistorien,
12 år senere, i 1681, utgir botanikeren Nehemiah Rue en katalog raisonné over samlingen på dens daværende tidspunkt. I forordet går han i rette med dem som søker å begrense samlingen til merkelige og sjeldne gjenstander. Skal den påberope seg universell verdi, skriver han, må samlingen også romme de mest kjente og alminnelige ting. Paragraf 12. Rues innlemming av det alminnelige og kjente i samlingens begrep utgjør en overgang fra private raritetskabinetter til universelle samlinger i vitenskapelig regi. På sikt gir denne overgangen opphav til 2 nye disipliner, som på hver sin måte beskriver det akkumulerte materialet. I 1733 danner Linné sin første store samling av planter fra Lappland. Heretter publiseres beskrivelsene fortløpende i bøker som Systema Naturae, Flora Laponica og Species Plantarum. Samtidig med Linné foretar Winkelmann en rekke sammenlignende studier i de offentlige galleriene i Roma og Firenze. I 1764 utkommer hans Geschichte der Kunst der Altertums, en kronologisk fremstilling av oldtidens kunsthistorie, formidlet gjennom organiske termer som vekst, modning og forfall. Paragraf 13. Winkelmanns berømte kommentar om at Laocoon-gruppen utgjør kunstens fullkomne regel, må leses på bakgrunn av samlingen som fenomen. Først med innsamlingen, sidestillingen og sammenligningen blir det mulig å avlese utviklingslinjene i historiens veldige håndflate. Lenge før Lamarck og Darwin plasserer Winkelmann kunstverkene i serier av greske originaler og deres romerske avarter. Disse seriene mangfoldiggjør seg etter hvert som fremstillingen nærmer seg hans egen tid, helt til de oppløser seg i et mylder av varianter uten åpenbart slektskap med antikkens mesterverk. For å bøte på den brutte arvelinjen foreskriver Winkelmann sitt klassisistiske program om å vende tilbake til grekerne og etterligne dem. Ikke for å gjenta opprinnelsen, men for å gjøre oss selv unike. Unerkjamlich. Igjen er det samlingen som preger ideen om verket, med sitt dype fingeravtrykk. Paragraf 14. Ordenes akkumulerte betydning avdekker sammenhenger som i dagligspråket er gått tapt under tykke lag av midlertidig bruk. Går vi til ordet ting, er det utledet av gammelnorsk thing og germansk finga, som begge betyr gjenstand og forsamling. Sammen med finga hører det gotiske ordet for tid, face, til det indoeuropeiske verbaltemaet tenk, trekke seg sammen. I alle disse tilfellene er tingen et konglomerat av forsamling, gjenstand og tid. Paragraf 15. Det begrepet om samlingen vi her søker å gjøre rede for, er analogt med parlamentets idé. Som institusjon rommer Stortinget ikke bare den til enhver tid sittende nasjonalforsamlingen. Det rår også over lovverket fra de foregående forsamlinger, og over infrastruktur og prosedyrer for innrullering av nye representanter. Et hvert forsøk på å redusere Stortinget til den aktuelle forsamlingen av folkevalgte, eller enda verre, å sette likhetstegn mellom den hundegule mursteinsbygningen i enden av Løvebakken og landets lovgivende myndighet, forveksler politikken med det politiske, det aktuelle med det potensielle. Naturligvis er makten, potentia, til å vedta lover langt mer omfattende enn det som utspiller seg i en spørretime eller ved fremmingen av nye voteringsforslag. Paragraf 16. Kongens konstitusjonelle suverenitet viser seg ikke først og fremst i Grunnlovens stadfesting av hans ulastbarhet og immunitet, men i makten til å samle. Denne makten forutsetter imidlertid at forsamlingen eksisterer på forhånd, og at den enkelt kan aktualiseres i form av et oppmøte. I land som Danmark, England og Frankrike besitter statsoverhodet også retten til å oppløse nasjonalforsamlingen, noe som i Norge er blitt oppfattet som en utilbørlig utvidelse av myndigheten, ettersom kongen kun rår over makten til å samle det som allerede foreligger. Når Stortinget ikke er samlet,
kan det sammenkalles av kongen dersom han finner det nødvendig. Kongeriket Norges grunnlov, paragraf 69. Paragraf 17. Måten delene er kjedet sammen på angir samlingens struktur. Det vil ikke være en overdrivelse å kalle denne strukturen for verkets kosmos, smykke. Selv om det er mulig å forestille seg enkeltverket som en løsrevet gjenstand, er det kun mulig å tenke seg denne løsrivelsen i relasjon til samlingen som kosmos og totalitet. Av denne grunn kan en samling bare oppløses ved at den overgår i andre former. Selv historisk avsluttede samlinger, som de keiserlige samlinger i Habsburgsdynastiet, eller Abbed Sugers samling i klosterkirken Saint-Denis, vil med nødvendighet bevare denne åpenheten. Et gammeltestamentlig uttrykk for samlingens åpne karakter finner vi i Salmenes bok, der bestandigheten i det akkumulerte materialet står i kontrast til forgjengeligheten som preger besittelsen av gjenstandene. De samler i hauger, men vet ikke hvem som skal ha det. Salme 39,7. Paragraf 18. Forholdet mellom konge, grunnlov og nasjonalforsamling er intrikat og hviler på en transcendental idé om folket som samlet autoritet. Ettersom de folkevalgte både opptrer på vegne av befolkningen og utskriver nye lover, hefter det en dyp tvetydighet ved deres legitimitet. Denne tvetydigheten kan beskrives som et tilfelle av Russells paradoks, der de folkevalgte samtidig befinner seg på innsiden og utsiden av den forsamlingen de selv representerer. Eidsvollmann Lauritz Andreas Oftedal bemerker selv dette i en kommentar til Riksforsamlingen i 1814, der han fremstiller medlemmene som både deltakere og tilskuere. Denne forsamling, hvilket vi også har den ære å bivåne, har vi aldri betraktet for annet enn av folket selv utvalgt konstitusjonskomité, som efter regentens innbydelse skulle uttenke og utarbeide de bestemmelser, efter hvilke det selvstendige norske folk ville la seg regjere og selv deltage i regjeringen. Vi har aldri kunnet forestille oss den som en riksdagssamling, under hvilket navn vi ei heller vide at dette foretagene er kunngjort. Vi erindrer ikke heller i noen av de oss meddelte fullmakter at være betrodd annet enn at handle i din hjemmeværende menigheters navn innenfor de av prins regenten selv bestemte grenser. Bilag til hovedprotokollen nummer 85, Eidsvollbakken, 13. mai 1814. Paragraf 19. Enkelte private samleres lovnader om museers og galleriers evigvarende disposisjonsrett over verkene har metafysiske implikasjoner. For enten kan en samling disponeres til evig tid, slik at den allerede inkarnerer en flik av evigheten her og nå, eller så forskyver man evigheten til et punkt utenfor øyeblikket, der samlingens aktuelle form henviser til det som skal komme. Å angripe problemet fra motsatt hold ved å angi en tidsbegrenset disposisjonsrett over verkene opphever ikke denne implikasjonen, ettersom evighetsbegrepet da overføres til samlingen selv. I begge tilfeller er det snakk om en tidsforståelse utformet subspecie collectionis. Paragraf 20. En psykoanalytisk fortolker kan ikke unngå å se ideen om fullendelsen av samlingen som en fetisjering av det uoppnåelige begjærsobjektet. Her blir den manglende gjenstanden både samlingens årsak og mulige endepunkt. Skulle man erverve gjenstanden, ville innsamlingen straks opphøre. Det samme gjelder i de tilfeller hvor realitetenes umulighet til slutt tar overhånd. Typisk nok har La Bruyère portrettert den ulykkelige samleren Democedes blant sine mange karakterer. Som samler har han viet sitt liv til grafiske trykk, og selv om beholdningen etter hvert har rukket å fylle flere saler, fortviler Democedes over fraværet av en enkelt del. Jeg har en delikat lidelse som gjør at jeg en dag må oppgi samlingen helt og fullt. Jeg har alle Jacques Callot trykk bortsett fra ett, som for å være ærlig ikke er blant hans beste. Tvert imot er det et av hans svakere verk, men den ville fullføre samlingen min. Jeg har jaktet på dette trykket i 20 år,
Og nå har jeg kommet til det punktet at jeg endelig gir opp. Det er brutalt. La broyère, le caractère, prise de la mode. Paragraf 21. Vanskelighetene med å skille de keiserlige samlinger fra statens eiendom løper som en rød tråd gjennom det romerske imperiets historie. Plyndringen som fulgte erobringene medførte enorme innførsler av kunstverk og skatter til Roma. Også i provinsene opptrer guvernørene og lavere statsmenn som lidenskapelige samlere. Ifølge Cicero drev den mest skjødesløse av dem, Gaius Verres, innsamlingen til et manisk og voldelig nivå. Som guvernør på Sicilia beslagla Verres smykker, sølvtøy og hellenske bronsestatuer overalt hvor han kom over dem. I rettssalen mot Verres forteller Cicero hvordan hans umettelige lidenskap, studium, for gjenstander raskt forvandler seg til sykdom, morbus, raseri, furor og galskap, amentia. Heller enn å tøyle begjæret søkte Verres å gi det fritt utløp, noe som for Cicero er et moralsk eksemplum på korrupsjon, manglende måtehold og svik. Paragraf 22. Jeg har sagt, dommere, at det fantes mange ting omtrent hos alle sicilianere. Nå forsikrer jeg like så at det ikke er en eneste ting igjen. Hva betyr dette? Hva er det for et uhyre, monstrum, for et udyr, prodigium, vi har sendt til provinsen? Mon han ikke synes eder og har lagt an på, når han vendte tilbake til Rom, og tilfredsstille ikke bare en enestes lyst, ikke bare sine egne øyne, men alle de mest kunstgales mani. Omnium cupidissimorum insanias. Så snart han kom til en eller annen by, slapp han straks løs sporhundene fra Sibyra, som så oppsøkte og gjensøkte alt. Hvis det ble funnet et stort kar, et større kunstverk, meldte de det med glede. Om de ikke hadde kunnet oppspore noe slikt, ble også de ting tatt som småvilt. Offerfat, offerskåler, røkelsespanner. Cicero mot Verres, 4. bok om statuer, kapittel 21. Paragraf 23. Graden av autokrati og folkestyre la seg også påvise i nyere tids administrasjon av offentlige samlinger. Høsten 1933 går Göring i gang med planleggingen av sitt private gods, Karinhall i Brandenburg. Parallelt med utbyggingen vokser også hans egen kunstsamling. Rikdommen og mangfoldet er overveldende, selv for dem som daglig pleier omgang med samlingene i Rijksmuseum og Louvre. På sitt meste omfatter samlingen 1375 malerier, herunder verk av Cranach, Poussin, Velázquez, Tizian og Tintoretto. 250 skulpturer, 108 veggtepper, 200 historiske møbler, 60 tepper, 75 glassmalerier og 150 andre gjenstander. De fleste av verkene kommer fra nederlandske kunsthandlere eller fra Jeu de Paume i Paris. For å gi plass til kunsten beordrer Göring byggingen av en stor bankettsal med søyler i Verona-marmor. Her er bordene dekket med silkeduker, stolene trukket i hvitt skinn, og gobelinene preget med initialene H, omgitt av en laurbærkrans i gullbroderi. På veggene henger det tepper med allegoriske fremstillinger av ungdommen, sunnheten og gleden. Paragraf 24. Arkeologisk betraktet er søppelfyllingen av like stor betydning som tempelsamlingene og kongegravene. Funnet av antikke papyrusfragmenter på en søppelfylling i den egyptiske byen Oxyrhynchus i 1896 omfatter mer enn 500 000 biter. Deriblant noen av de eldste bevarte evangelietekstene. At disse fragmentene ikke er blitt lagret med hensyn på bevaring, men snarere er kompilert fra en stor og kollektiv forfatters memoir involontaire, gjør det nærliggende å stille spørsmål også ved dagens bevaringsregimer. Her peker gjenbruksstasjoner som Smestad, Grefsen og Grønmo seg ut som sesongvise utgaver av hovedstadens Salon du Refusé.
I den andre enden av skalaen finner vi de offentlige samlingers foredling av det kollektive minnet, gjennom utvelgelse og konservering. I begge ender er det et konstant trykk av mennesker som vil deponere sine samlinger i offentlige magasiner. Paragraf 25. Helheten av gjenstander utgjør sammen med beskrivelsen samlingens totalitet. Også destruerte verk hører med til samlingens begrep. Det samme gjelder for beskrivelsen og for den destruerte beskrivelsen. Å redusere en samling til dens aktuelle beholdning er å føre inventar. Mens man tidligere fastholdt at dokumentasjon av flyktig realiserte verk var det som sikres deres tilhørighet i samlingen, er det naturlig å foreta en helomvending. Det er ikke dokumentasjon som tilkommer samlingen, men samlingen som ligger til grunn for ideen om registrering, avbildning og beskrivelse. I enkelte samlinger er det også et sammenfall mellom gjenstander og dokumentasjon, slik at samlingen blir et materielt register over seg selv. Paragraf 26. Luhmanns idé om selvfrembringende, autopoetiske systemer kan lett overføres på samlingen. Det som de germanske hordene deponerte i jorden for 3 og 4000 år siden, gjenfinner vi i dag i offentlige gallerier og magasiner. Fyrstegraver som dem i Bernhock, Helfsdorf og Løbingen er ikke bare åsteder for historiske hendelser av tilbakelagt betydning. Tvert imot viser gravene veien frem til dagens systemer for oppsamling og akkumulasjon. Som Peirce bemerker, går det en klar og umiskjennelig slektslinje fra skattene og gravene i bronsealderen, gjennom helligdommene og templene i jernalderen og den klassiske verden, middelaldernes kongelige haller og kirker, til de kongelige samlinger i tidlig moderne tid, og videre til museene fra de siste 3 århundrene. Paragraf 27. Middelalderens klostersamlinger er en blanding av de germanske fyrstegravene og de greske tempelskattene rundt Middelhavet. Et nytt moment kan skimtes i relikvienes inntogsmarsj, der de jordiske levningene etter hellige kvinner og menn omsettes for enorme summer. Gradvis vokser relikviehandelen til et eget marked, der den økende etterspørselen betjenes av et stadig voksende tilbud. Tilgangen på levninger synes ubegrenset og danner grunnlag for en tungt beskattet nekronomi. Talene er i så måte samlingen til biskop Ulrik av Augsburg. I løpet av sin levetid valfarter han 5 ganger til Roma på jakt etter relikvier. Med tiden innrømmes han retten til å prege sine egne mynter, og i år 958 betaler han med selvutstedt valuta for et gullskrin med levningene etter den hellige Mauritius. Etter biskop Ulriks død og helligkåring i 993 blir hans egne levninger skrinlagt, og et kapell reist over skrinet. Senere blir også keiser Otto den tredjes innvoller bisatt ved siden av Ulriks grav. Paragraf 28. Relikvien henter sin næring fra den katolske transubstansiasjonslæren, der vinen og brødet forvandles til Kristi blod og legeme. Også i jakten på høyt skattet memorabilia er det vanlig at samleren kannibaliserer personen det samles på. Gjennom svettebåndet til John McEnroe eller lommespeilet til Eva Braun søker samleren ikke bare å minnes den døde, men å besitte en bit av deres liv. Som i enhver samling er det her snakk om en pars proto toto tankegang, hvor delen representerer helheten. Med overproduksjonen i relikviehandelen er det imidlertid vanskelig å avgjøre hvilken totalitet det vises til, og i et anklageskrift fra 1543 skriver Calvin at ansamlingen har nådd et nivå der hver av apostlene har 3 eller 4 hoder, 6 eller 8 bein. Mangfoldiggjøringen av den enkelte apostel er imidlertid lite mot den uhyrlige samlingen av menneskelige etterlatenskaper som kirken rår over totalt sett, og som i sum langt overskrider helligdommene de er ment å inkarnere. Hva ville skje hvis vi samlet sammen materiale fra 2 eller 3 000 bispedømmer, 20 eller 30 000 abbedier, 40 000 klostre, hele mengden av kirker og kapeller? Jean Calvin, Traité de reliques. Paragraf 29. Museet er for samlingen det mausoleet er for den døde kroppen. Her fryses tiden, men ikke som udødelighet.
Snarere trekkes døden ut som mumifisert uendelighet.